Du må alltid gjøre litt ut av deg. Ja. Ja! Ja! Vi har alltid hatt lyst til å låne her fra kostymen. Jeg bare venter på en passende anledning. Hva er du kledd deg ut som, Martha, da? Martha Leivesen? Jeg skal lønne seg noe. Nei. Ja, hva er jeg kledd meg ut som? Karsten, hva er du kledd deg ut som? Ja, hva er jeg kledd? En taper, sikkert. Ah. La oss komme i gang. Hei, og velkommen til spisevideoetasje. Spisevideoetasje! Yay! Til fjerde etasje spiser krabber. Krabbe, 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 krabbe. I dag skal vi se hvem greier å spise mest krabbe på 15 minutter. Hva? Så god idé! Hva er bedre enn krabber? Det er få ting som er, altså. Ja, virkelig. Det er originalt, for nå skal vi få hele krabber. Ja, det gruer jeg meg til. Og vi må skrelle dem, og vi må passe på å ikke spise den kloakk-delen, bæsjedelen, for da blir vi voldelig syke. Så vi må huske å knekke av den delen. Ja. Alle krabbene blir veid før vi begynner å spise, og så blir alle skallene og alt annet ruske veid på slutten. Den som har spist mest vekt, er den som vinner. Shit. Er det forståelig? Det er veldig forståelig, frøken. Frøken? Original idé. Det er originalt tenkt av dere. Tusen takk. At dere tar det bare ut av deres eget hode. Jeg føler meg ikke trygg med deg. Ja. Hva snakker du om? Kan du legge den ned? Ja, kan du være sånn bare legge den fra deg? Hva snakker du om? Skulle du si noe? Det er ikke ekta. Hæ? Jo, jeg kjente jo på den. Men ekta, derimot. Ok. Hvorfor har ingen sagt at jeg har en hei oppå? Det er bare hua. Det er bare hua. Vi får fem krabber hver. Jeg tipper jeg greier å spise alle fem krabbene. Får jeg lov å låne av deres krabber? Ikke faen! Du skal holde de skittende fingrene ned. Det er langt fucking siden av mitt tak. Hva? Jo, men hvorfor kan jeg ikke det? Prøv! Jeg taper alltid spisekonkurranser. Hver gang! Men jeg tror i dag, siden man også har litt teknikk i dag, og jeg har en smart plan. Jeg er så jævlig uttrykt med denne huset. Så i dag kanskje jeg har litt sjans. Krabber! Vi har fått de pennene på bordkanten. Å, jeg er kvalmen. 2, 1. Nei, jeg vil ikke ta! Å, de knekker! Å! Å, fuck! Kasten! Æsj! Ok. Ah! Oh, nei, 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 nei. Oh. Martha, du forstår. Du kan dette. Går det bra der borte? Oh. Ok, jeg klarer ikke helt å skjønne hva, om jeg kan spise dette på en måte. Er det trygt å spise? Ja, på en gang! Er det trygt å spise dette? River dere bare rett av beina? Ja, beina må først, ja. Nei, nei, jeg er grymme til å knekke. Fy faen, jeg ble heftig i kvalmen med en gang. Det er ikke så jævla ekkelt. Jo, dette er det. Nei, det er ikke det. Det er ikke så ekkelt. Det er en fucking delikatesse. Jeg må bare blande oss sammen på en måte. Jeg må knekke dem nå. Jeg må knekke dem nå. Det er liksom å ta et dyr som har levd, og så skulle jeg knekke alle beina samtidig. Bare husk at dette var din idé, Annika. Jeg pitchet egentlig. La oss finne krabba med strando. Dette var ikke min idé, det jeg sier. Det var bare å begynne. Jeg har snart tømt denne her. Har du spist så masse, du? Jeg har. Men, Karsten, var det godt, eller? Det var helt nydelig. Det er så godt. Er det her den gifte delen? Nei, det er mat. Det bare smaker dritt. Det er en fucking delikatesse. Du bare washa den her med brød. Det er det som trikk. Jeg tror jeg vil faktisk ta de klørene her. Det vil jeg ta og prøve meg på. Krabbe, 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 klo i øynikken. Nå kommer det, nå kommer det. Hva mener du, Karsten? Satan. Nå er jeg i fucking skruven. Jeg vet ikke hvor jeg skal fucking starte en gang. Nei. Jeg synes dette er veldig groteskt, egentlig, folkens. Jeg vil ta det litt på luffen, jeg. Jeg tror jeg vil ta så mye jeg kan ut, og så skal jeg legge det litt fint på en skive. Nei, jeg vet at det er trykkfusa.
Martha. Nei. Her, du må spytte det i bøtta! Martha, du må spytte det oppi her! Nei. Ja, men det var ikke spya. Sorry, ass, men dette her, jeg fikk ikke dette til å gå helt opp, jeg. Du må trykke det, svelge det før du smaker det, og så spise brød. Jo, men greier jo at det skal jo være, mange synes at dette er dritgodt, og det er da jeg blir, nå blir jeg bare sånn sur, liksom. Jeg kan... Det er ikke sånn du skal... Jeg vet ikke hvor jeg skal stå. Dette ser jo bare genuint bare ut på diaré. Altså, ikke diaré engang, men liksom litt sånn halvfast, sånn når du er på vei til å bli frisk fra diaré. Karsten! Ikke fucking begynne engang! Da var det noe på vei opp. Alle de greiene inne her er jo veldig ekle. Det ser ut som om jeg har puttet bæsj på skjeva mi. Slutt, Karsten! Se da. Jeg må prøve å ikke bli fly forbannet her jeg sitter. Ok. 6,5. Yes. Jeg må bare fokusere på krabbeklo nå. Annika, går det greit, eller? Helvete! Jeg tror jeg skal bli vegetarianer etter dette her. Tror du det? Jeg vet ikke, Martha. Jeg undres mye. Jo, men krabbeklo nå, veldig god. Men det eneste jeg sliter med er jo liksom det som er oppe i hovedet. Det som er trikset er bare å dunke det i majonæs, så smaker du ikke krabben. Det er bare jeg slurper i meg sjøvannen. Det er jo 30 minutter. Nei. Nei. Jeg er døende. Da skjønner jeg. YouTube! Annika, du spiser jo bare brød. Nå så jeg det nettopp bare spise skjever. Det er så mye rare strukturer i kjøttet sitt, skjønner du hva jeg mener? Annika, bare spis det! Jeg kan ikke spise det her. Annika, jeg nekter å tro at det her er spiselig. Det er spiselig. Ok, og jeg nekter å tro det. Fy faen. Og jeg skal gjøre ting resten av dagen. Nå har jeg i håret. Skal jeg skinne meg etterpå? Ja, Leivisen, hvordan går det med deg borti der? Jeg kjører bare på og koser meg med krabbeklo i munnen min. Takk. Blir dette den siste spisevideoen vår, eller? Men nei, jeg vil jo ha mer av det. Hvorfor mer? For det er jo løye. Er dette løye? Nei, dette er jo ikke løye. Jeg føler jeg vandaliserer de. Det var god! Martha, stopp! Ferdig! Dette gikk virkelig dårlig. Jeg har en sånn følelse at jeg må spy. Hvis du spyr, så kommer jeg til å banke dritten ut av deg. Dette er en delikatesse. Tenk hvor heldig jeg er som får sitte og spise dette her. Ja, og snart kommer jeg til å spy det opp. Men liker virkelig folk å se dette? Er ikke dette bare helt grusomt? Nei, men dette er en grusom spisevideo. Jeg er så jævlig kvalmen. Jeg vet det, Karsten. Du har til og med fått en ny stemme. Ja. Jeg tror vi kan alle være enige om at uansett hva resultatet blir her i dag, så er den virkelig taperen. Karsten Blomvik. Absolutt. Men hvis jeg vant, så er jeg ikke taperen. Det er det viktigste.
er at du vinner konkurransen, ikke at du har det bra resten av livet. Jeg synes det var ubehagelig. Bare første gang jeg så den hadde negler, så ble jeg bare sånn... Så jeg er litt nedbrutt. Ja, jeg må være enig i at jeg er litt nedbrutt. Det hørtes veldig gøy ut i teorien. Ja, jeg synes ideen var gøy i teorien. Men jeg visste vi ville ende opp her, at meg og Annika ville være misfornøyde, og Karsten har spist han på ekte sprekke, liksom. Jeg bare kjenner liksom, det bare ligger her. Jeg har sånn spystemme. Så jeg ble innlagt på sykehuset nå, uten en seier. Ja. Ikke verdt det. Med en seier. På kanten av verdt det. På kanten av verdt det. Hva med forsvarene nå? En kvalm. Vi begynner med Annika. Ja. Av de 2525 grammene, så spiste Annika 67. Det er ingenting. Jeg er kjempefornøyd med egen innsats. Jeg er stolt. I dag har jeg gjort mitt aller beste. Og jeg kom hit for én jobb, og det var å gjøre mitt aller beste. Og som sagt, det har jeg gjort. Men Annika, spiste du ingen krabbe? Jeg fikk i meg litt krabbe. Og du mener at du er kjempefornøyd med egen innsats? Dette er top-notch arbeid av Annika Momrak. Ja. Sett kontekst? Ja. Ok. Men da er dette siste spisevideo. Hva er poenget? Jeg er veldig, veldig spent på å høre hva de andre har, som sikkert er så veldig mye bedre enn meg. Sikkert så veldig mye bedre. Ja, det tror jeg heller ikke. Fy faen, så mye bedre sikkert. Kan se for meg det. Veldig spent er jeg. Hva er dette her? For herre min! Av 2334 gram, så spiste Martha 142. Det er ikke så mye mer enn oss. Ja, men dere skal vite at jeg prøvde virkelig. Men jeg fikk det ikke ned, og jeg skammer meg. Og jeg er ikke strålende fornøyd med egen innsats. Nei, det var leit å høre, da. Veldig leit å høre. Ok, men det er en andre plass på meg, da. Det er jo veldig greit. Vi får se, da. La oss høre siste. Åh, greit. Av de 2649 grammene. Du må jobbe jævlig hardt og fokusere og høre etter. Ja. Så spiste Karsten 335. Det er bra. Oi. Det er mye bedre enn både meg og Annika. Yes. Jeg har genuint ingenting i. Jeg har krabbe opp til her. Så jeg har... Jeg tror jeg svelte mange ting jeg ikke burde svelte. That's what she said. Ok, fy faen. Det er for at du så på. Jeg håper det fucking tar slutt nå. Skriv i kommentarfeltet. Stopp. Stopp dette nå. Stopp. Please. Bare stopp. Bare stopp dette. Skriv i kommentarfeltet om dere syns dette skal være vår siste spisevideo. Ja, det skal jeg skrive i hvert fall. Jeg er veldig fornøyd med egen innsats. Jeg er veldig fornøyd. Jeg er kjempefornøyd med egen innsats. Si det igjen. Jeg er så glad. Tusen takk. Tusen takk. En halv fyrstak. En halv fyrstak. Halv fyrstak.